Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Super Smash Bros. Ultimate. Vi fortsetter på Classic-moden, og vi skal nå være... Meta Knight. Skal vi se om han har noen kule skinsa? Han har noen kule, ja. Den tar vi. Den var tøff. Ok, Meta Knight, som er mest sannsynlig fra et eller annet Kirby-spill. Let's go. Du kan slå hverandre, ja. Det burde du egentlig gjøre, for det ser ut som det er vanlig Link og... Vanlig Link og onde Link. Flammesverd! Ayo! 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 Den hoppet jeg rett inn i. Det er også onde Link. Nei, onde Link. Onde Pit og gode Pit ser ut sånn. Så dere må gjerne slåss dere, altså. De prøver i hvert fall, men de bommer her. Pio, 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 pio. Au, au, au. Oh, shit. Jeg slår ikke den, ass. Jeg tar ikke sjans på det der. Nå er det bare én, da. Jeg klarer liksom ikke å la være her. De går for den også. Kanskje jeg skal prøve. Slutt å slå meg! Kom an. Ikke vær en bombe. Yes! Hva skjedde der? Jeg tror ikke det skjedde noe spesielt. Sånn som de fikk litt elektrisitet på seg, men det var de. The fuck? Kanskje jeg måtte akkurat være nøyaktig ved siden av han eller noe? Jeg vet ikke. De få Ultimate Smash'ene som jeg husker er... jeg husker Mega Man hadde en jækla kul en. Og Kirby hadde en jækla... Nei, Kirby sier Yoshi. Yoshi hadde også en veldig kul en. Pow, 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 spam, spam, spam. Ja, dere kan slåss mot hverandre, dere også, ja, så gjerne gjør det. Så jeg er borte og tånt her imens, han er en dava. Au, slutt å bruke fucking kick på meg. That's my move! When I'm Captain Falcon. Yes, hold. Kom her da. Ja, nå når jeg brenner så er du redd, hæ? PK Fire! Der kom det, ja. PK Fire, og så er det den der som går opp. Opp B-angrep som ikke jeg husker navnet på. Jeg hørte en eller annen pokeball her. Og den er bra den også. Yo! Jeg vet ikke hvor den pokeballen var, men... Den banen her er jo så jævlig svær, så du ser jo ikke hva... Når ting popper opp, så har jeg ikke peiling på hvor det er. Ja, dere kan gjerne... Jeg liker at det er en sånn ond versjon av hver karakter mot den gode, og så heldigvis å slåss de mot hverandre. Jeg liker det, altså. Slipper jeg å gjøre så alt for mye. Den vil jeg ha. Ah, ah! Fuck! Ow! Pew! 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 Du blokkerer jo alt, jo! Klarer du å blokkere denne? Kommer det tornado? Nei, jeg var friend. Jeg har ikke penning på hvem det er. Men han drepte deg, så det spiller ikke noen rolle. Ready, go!
Jeg vet ikke om det er folk som faktisk har gjort det her som jeg gjør nå da, å spille Classic Mode med alle karakterene og lage video på hver eneste en av de. Det er sikkert noen som har gjort det, men i hvert fall i norsk YouTube så tror jeg i hvert fall ikke at det er et tilfelle. Ja, nå må dere slåss imot hverandre da, nå føler jeg gjør all jobben her. Helsikert, så... Der teleporterer jeg, ja. Kom deg ned fra den plattformen! Dere er ikke nødt til å bare slåss mot meg, altså. Gjerne stå på den ene siden og slåss mot hverandre, sånn som... Slutt! Sånn, nå slåss dere mot hverandre. Jeg tror ikke kanskje de slåss mot hverandre. Akkurat her så er det jo... Bitch! Slutt å bruke de angrepene der. Ja, det er ikke så moro, skjønner du. Bo! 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 Et bra slag, så er jeg ute liksom, så derfor er jeg veldig forsiktig! Fuck! Hvorfor er det så jævlig vanskelig de her, da? Dø! Fuck sake! Alle er så skadet her, men ingen dever! Han dever ikke han vel, vet du. Han dever, det er, vet du. Shit. Shit, shit. Ah! Shit. Nei! Jeg vet hva jeg gjør! Shit! Ah! Jeg vil bare ikke dever her! Der! Ja, vi er på 7,3 allerede, ja. Å, fy fader. Jeg har på følelsen at det blir Master Hand og Crazy Hand igjen, altså. Jeg håper ikke det, men det er det jeg tror det blir. That's a point. Bop. Rekker vi der, da? Ja da, akkurat! Det var så vidt. Det er noen tøffe feiring her, ja. Faen meg de igjen, vet du. Shit. Jeg vet ikke hva det der er for noe, om det er maling eller... Gjør vondt, hvertfall. Hvis det bare slapper. Ok, her kan jeg dabber et par ganger, men vi får bare gjøre så godt vi kan. Shit, laser det. Laser det. Knocka ut. Laser igjen! Fuck off! Jeg får ikke dukke unna det! Fuck sake! Oh fuck. Jeg hater angrepet der, nå klarte jeg faktisk å dukke unna det! Så kommer de der jævlande der da. Shit. Jeg er ganske skadet nå, tror jeg. Oh shit. Shit. Faen, fuck de! Nei! Daven, der ble jeg slappet, men det går bra. Jeg lever. Nesten jeg ble knipset på. Slei den da! Ok. At ikke jeg er der enda er jo et under. Jeg har bare snakket om tid her nå. Nei, ikke den! Ikke den, ikke den! Hvis vi bare klarer å få ut en, hvertfall. Så hjelper det veldig. Jeg prøvde å time. Jeg prøvde å time dodgen, men det gikk ikke. Dammen, her kom vi høyt på intensity også, da.
Sa han det var en i hvert fall. Blir det litt, litt lettere i hvert fall. Prøver å gremme. Åh, rasse, rasse, slipp meg, slipp meg. Oh shit, jeg tror ikke det er slurt å være her ute. Åh. Oh. Jeg vet seriøst ikke hvordan jeg skal dodge unna den. Der fikk jeg det til. Spamme, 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 spamme. Et kraftig slag. Ja. Og så bare spammer vi. Snart du. Come on. Yeah. Det var en gang på bossfighten. Kunne ha gått verre. ...7,2 er ikke dårlig. Det var tøft den sangen der, da. Tøff bakgrunn, da. Ok, skal vi se hva vi får i belønning, da. Final results! Meta Knight, selvfølgelig. Solidus Snake. Ew, King Dice! Det er fra de der... hva heter det spillet? Cuphead, er det ikke det? Jeg tror det. Increases move speed while at 0%, ja. Det er ikke så gæren. Pluss at du fikk en classic ticket og gull. SP. Ja. Skal vi se hvem vi møter nå. Det er Snake, tror jeg, fra Metal Gear. Metal Gear Snake. Hvorfor er det et utropstegn på... Er det seriøst symbolet til Metal Gear i det spillet? Du måtte ha kunne valgt noe bedre enn det, vel? Utropstegn, det er, kanskje det er klassisk for serien, jeg vet ikke. Jeg har aldri spilt Metal Gear-spill, så jeg kan ikke si noe der. Jeg har hørt at det er veldig mye cutscenes, i hvert fall i det ene. Er det Metal Gear 3 eller et eller annet, sånn det er nesten mer cutscenes enn det er, gameplay. Han er en bombe der, jeg så den. Helst gårlig. Der var det et sånt utropstegn, hva faen skjedde der? Åja, det er kanskje fordi at han er et sånt snikespill, og hvis han blir oppdaget, så kommer det et utropstegn. Nei, jeg vet ikke. Det er bare gjettet, ja. Nei, vet du. Han la en bombe til. Vi klarte det. Snake joins the battle. Hvorfor holder han seg der? Burde han ikke heller holdt seg på øret hvis han hadde hatt en sånn der ørepropp i øret eller noe? Nei, jeg vet ikke. Skal vi se hvem er neste karakter vi skal styre? Det blir Snake, faktisk. Han skal vi styre i neste del, neste video. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Super Smash Bros. Ultimate på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Gjerne også abonner, for på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.